riksvei 561. Kjem du til en plass så fin, med skog og sjø og stein. Der er da omlag ei 50 hus, med lite slott og høy. Men fiskebåter ror du og butikken på Hellesøy. Om sommeren er da mange hyttefolk som veien til butikken finner. De mangler en sluk eller to og bensin til poengsen sin. Her kan du sende post og brev til både mann og møy. Ja, alle er glad i at han finnes, butikken på Hellesøy. Butikken er et samlingspunkt for alle der omkring. Der kan du få kjøpt av daglige brød, speltipping og andre ting. Av og til får du frukoster med rundstykker og syltetøy. Da er alltid liv og røre i butikken på Hellesøy. Du kan ta en annen vei. Når du er ute i båten, få med deg litt torsk og sei. Da er bare nokre meter å gå, du trenger ikke ta på tøy. Når du skal gå og handle i butikken på Hellesøy. Butikken er et samlingspunkt for alle der omkring. Der kan du få kjøpt av daglige brød, speltipping og andre ting. Av og til får du frukoster med rundstykker og syltetøy. Da er alltid liv og røre i butikken på Hellesøy. Da er alltid liv og røre i butikken på Hellesøy.